Gudmund Hernes, begynn med deg. Hovedoppfatningen din av det Rune Slagstad sier, altså, han sier at de nasjonale strategene er vekk, de finnes ikke lenger. Det er kanskje noen, og det er en stiftelse som driver med filantropi, men bortsett fra det så er det ingen lenger. Er du enig i det? Jeg tror jeg ville til Rune si det som Seip sa ved en tilsvarende anledning, at det han sier er svært interessant, men det er selvsagt helt feil. Og hvis jeg skal legge til at han har allikevel, siden det motsatte av en sannhet ikke er en løgn, men en motsatt sannhet, allikevel har han rett, så jeg kan si i og for seg begge deler. Så det første er altså da at slik jeg ser det, så har det også de siste 10-20 årene vært tatt store strategiske grep. Noen går lenger tilbake. Det er ikke bare 1800-tallets store. Det er også slike ting som Universitetet i Tromsø, for å ta en innenfor utdanningssektoren. Det er selvsagt Operahuset her, som var en svær beslutning, og som transformerte hele miljøet rundt oss, som du berører så vidt. Det er slike ting som realfagsbygget i Trondheim, det er St. Olavs hospital, som er milliardinvesteringer. Det er selvsagt Gardermoen. Det er alt en stor strateg gjorde, nemlig Kjell Opseth. Han ville jo at alle skulle få sjansen til å se Norge innenfra gjennom de tunnelene han bygget, og intet fjell var trygt. Og det er selvsagt også andre store strategiske grep som ikke manifesterer seg i bygninger. Et eksempel er selvsagt hele likestillingspolitikken, alt det vi forbinder med Gro Harlem Brundtland. Og vi har også ikke bare Statoil, som Rune refererte til, men også oljefondet, som var en svært strategisk grep, og som vi forhåpentligvis skal suge på når vi etter hvert blir gamle nok til å nyte godt av det. Så det er altså en rekke slike store strategiske beslutninger som er tatt, og kanskje noen av dem fortsatt tas. Det er jo ikke tvil om at det har bygget mange hus i Norge i siste 30 år. Altså, det store saker og så videre, det er helt enig i det selvfølgelig. Når jeg formulerer det på den måten, så er det jo for å formulere noe mer prinsipielt for retningen. Og det er når jeg har lagt vekt på at det skal være større handlingsmobiliserende prosjekter som virker, og som kan virke polariserende, altså som hører med til den offentlige diskusjonen, som gir at den offentlige diskusjonen får en større tyngde og ikke blir sånn døgnflue holmgang som den løpende politikken. Så det er prosjekter som har et visjon om samfunnet, hvilken retning den kan, kunnskap om hvilken retning samfunnet skal bevege seg, og tanker om hva som kan skape oppslutning om det. Og det er, da er det nytt, ikke synes jeg er tilstrekkelig med enkeltsaker som Gudmund nevner, men det er mer en strategisk tenkning av mer langsiktig karakter, da, som er mitt hovedanliggende. Hva sier du, Kristin Clemet? Altså, er det ingen som, altså, er de helt vekk, de nasjonale strategene? Nei, det tror jeg ikke. Altså, jeg tror det er litt både og. Altså, jeg hører på salen her at når Rune snakker, så er det mange som ønsker at det var han som styrte landet. Men der er jeg litt usikker. Fordi hva? For meg så er det, jeg hører innledningen, jeg hører klagesangen, men som tidligere sånn operativ politiker så spør jeg meg, og hva så? Hva er det som kommer etter denne innledningen? Som en måte er en klagesang over noe som har forvitret. Og det han sier, før hadde vi nasjonale strateger, nå har vi ikke det, og vi har heller ikke noen tydelige konkurrerende politiske prosjekter hvor det står noe om man peker ut utviklingsbaner og så videre. Og jeg tror at dette er delvis riktig og delvis ikke riktig. Altså, det er delvis riktig, for jeg tror disse gamle nasjonale strategene, altså de hadde på mange måter en lettere oppgave enn vi vil ha nå. Vi lever i et mye mer komplekst, fragmentert, globalisert samfunn, så det er ikke så lett å peke ut utviklingsbaner og ha kontroll på dem, så å si, disse samfunnsbyggingsprosjektene som man hadde for 100 år siden. Så sånn sett så er det nok riktig at man kan ikke være nasjonalstrateg på samme måte som man var den gangen. Det andre jeg vil si er at jeg tror ikke det er helt riktig, for jeg tror nasjonalstrateger de fremkommer mye tydeligere i ettertid enn i sin samtid. Altså, jeg husker Tor Mikkel Wara, som han var stortingspolitiker, han sa da at han ble alltid så forundret til å lese i avisen hvilken strateg han var. Han hadde overhovedet ikke tenkt på det som sto der, men det sto i avisen at han var veldig strategisk.
Og jeg tror at ofte så ser du ikke før i ettertid, eller du tolker noe i ettertid som veldig strategisk, men det er ikke sikkert du ser det nå. Men nå skal vi inn i en periode med hvor det blir trangere med ressursene. Det kommer til å bli mye vanskeligere å være politiker, sikkert også byråkrat. Du må gjøre mye tøffere valg, og det kan hende at det oppstår, eller altså at vi får behov for andre typer politikere, at noen vil stå frem som tydeligere samfunnsbyggere, og at vi vil se mer tydelig konkurrerende prosjekter enn vi har sett de siste tiårene. Det ligger et sitat av deg, Mimir Kristiansson, på Facebook-siden til The Waterfront Ideas. Og der, ja, det sitatet lyder sånn: gode strategier forsvinner når kortsiktig gevinst og kursmål på børs overtar for langsiktig industri- og næringsbygging i privat sektor, sier du. Så der, altså, blir det for mye penger, så ryker strategien? Nei, det er jo ikke tilfellet. Det var jo enormt mye penger i industribygging også. Altså, det var jo ikke lutfattige folk som bygde verdens store industrikonserner. Tvert imot var de utrolig rike. Men det er også i næringslivet en versjon av det samme som vi kanskje alle kjenner fra politikken, men som vi snakker litt mindre om når det kommer til business, nemlig at man løper etter det neste kvartalet, det mest akutte resultatet hele tiden, framfor å tenke strategisk. Og det skjer selvfølgelig i de private selskapene, men det skjer også i de delvis statseide selskapene. Hvis man ser på Statoil for eksempel, så har Statoil, når oljeprisen er høy, den svinger som dere vet hele tiden, investert bare enormt mye for å satse på høy oljepris. Nå bygger de enormt mye ned, fordi oljeprisen er lav. Så man er styrt etter sånne kurser og konjunkturer som skifter hele tiden, framfor å ha en sånn strategisk retning. Og i det private næringslivet, hvis man har omsorg for det, det har ikke jeg så mye av, men det er kanskje andre her som har det, så burde man bekymre seg, tror jeg, over at det ikke finnes en langsiktig styring av store konserner og bedrifter, som det kanskje i større grad fantes før, både privat og offentlig, men at man lar seg i all for stor grad styre av hvilke kurs- og tilbakebetalingsmål aksjonærene til enhver tid måtte ha. Da. Og det kan gå fra kvartal til kvartal eller noe som helst. Penger er interessant selvfølgelig i et samfunn, men makt er jo, synes jeg, desto mer interessant. Og det er klart at, jeg ville kanskje sagt på en litt annen måte, men jeg mener man har byttet hvilken type strateger som legger premissen i et samfunn, altså fra folkevalgte strateger, mener jeg i stor grad, til en type skjulte strateger eller byråkratstrateger. Så jeg synes jeg er veldig tilhenger av at byråkrater deltar i den offentlige debatt om faglige spørsmål. Jeg har deltatt litt i den debatten nå i forbindelse med Robert Mood om faglige spørsmål. Men man skal, punkt 1, ikke delta i den politiske eller partipolitiske debatten. Og det andre er, man skal selvfølgelig ikke harselere eller bestemme over statsrådene eller politikerne. Altså, det er tross alt at byråkrati er til for å tjene demokratiet, og ikke omvendt. Det er ikke teknokrati eller administrasjonsstyre i Norge. Det jeg er ute etter er jo politisk lederskap. At det, er det sånn at det ikke er mulig å ha politisk lederskap lenger? Det er jo en alvorlig synspunkt i et demokrati. Mitt poeng er at jeg studerte ulike typer av ledere. Da er det den situasjonistiske leder, som er Christian Michelsen, som kommer inn i politikken 1905 og handler der og forsvinner ut igjen. Og så er det den opposisjonelle leder, som har mange varianter, han begynte med Johan Sverdrup, som i det øyeblikk han er i opposisjon, da han glemmer som leder, det øyeblikk han får makt, så bryter han sammen. Men de virkelig betydelige ledere, det har ikke noe med 1800-tallet eller 1900-tallet, 20. og 21. årene, det er de som har en idé, klarer å organisere, blir en del av en bevegelse, skape oppslutning det, og klare å styre fra maktens posisjon. Jeg gir to store eksempler på det. Det er Fredrik Stang og Einar Gerhardsen. At det skulle være umulig i dag i Norge, det tviler jeg på. Det, et av store problemene er jo at liksom, gitt den overflodssituasjonen vi har, så har vi ikke politiske ledere som er på høyde med landets muligheter. Det er rett og slett min problemstilling. Statsrådene er jo da lederne i departementene, men de har jo i veldig liten utstrekning i lang tid blitt, jeg vet ikke om det ble det den gangen heller, hvor tilfelle det var, men de har jo ikke blitt, blir jo sjelden pekt ut, altså det blir sjelden lagt vekt på deres lederegenskaper når de har blitt pekt ut. Det er kjønn, det er geografi, det er hvor populære de er, hvor flinke de er på TV, hvordan de gjør det i VG. Alt dette her blir tillagt vekt når du velger politiske ledere, men i veldig liten utstrekning i deres lederegenskaper. Så det politiske virket har tapt anseelse. Det er jo et demokratisk problem. Og du kan si at det som har skjedd tidligere var liksom det å få et offentlig verv i politisk forstand var liksom nesten toppen av karrieren, og ikke minst komme i rikspolitikken. Men i dag kan jeg si at det å sitte i regjeringen er noe det er fint å ha på CV-en i neste runde, så man kan komme inn i First House og lignende steder. Det er jo et helt ny måte å se verden på.
For det første er jeg enig i synspunktet om at det var enklere for de store strateger på 1800-tallet, fordi det var et enklere samfunn, og man hadde modeller ute man kunne kopiere. Veier, jernbaner, banker, dampskip og så videre. Så man kunne importere modeller, også tankemodeller. Men det andre som jeg har lyst til å si, det er at skal man være en nasjonal strateg, så må man jo ha en strategi. Og det som er slående her, synes jeg, når man kommer inn, min erfaring var at jeg kom inn som statsråd, var to ting. Det ene var at det var et veldig åpent landskap. Et veldig åpent landskap. Det var mye som kunne gjøres. Og det andre var at den har veldig mye makt, blant annet fordi man har et embedsverk som i all hovedsak gjør det man ber dem om å gjøre. Vi har aktører i dag som kanskje gjerne vil se seg selv som store strateger i nasjonen. Altså Kjell Inge Røkke og Stein Erik Hagen i hvert fall. Petter Stordalen, altså disse pengesterke folka som gjerne vil gjøre noe godt og gjerne sponse et museum eller tre og få noen statuer etter seg. Og de folka der, det er jo heller ikke helt tilfeldig hva slags bakgrunn de har. De er jo oppkomlinger, de har ikke så mye utdanning. Og det sammenfaller også med en del interessante analyser av sånne gründere. I Sverige så ble det kartlagt en god del rundt disse for et par år tilbake, og det man så at disse gründerne, disse som startet firmaer, kom med nye forretningsmodeller og så videre, det var en ting som de hadde til felles, og det var at alle av dem hadde sittet igjen på skolen. Altså alle av dem måtte inn til rektors kontor jevnlig. Og så fant man at de som da vippet over og kom i en eller annen sånn politisammenheng, de ble ikke gründere, og de kom liksom litt gærent ut. Men det var akkurat den der grensegangen. Så hvis du tidlig i livet har stått opp og sagt rektor midt imot, så har du det i kroppen at du greier å skjelle ut en eller annen og starte din bedrift senere i livet. Røkke, Hagen og Stordalen, er de inne på din liste over strategier? Nei, men det må jeg tenke på. Andre forslag fra panelet på nålevende potensielle strateger. Så han... Men altså bare for å ta Bjørn Kjos da, siden vi snakket om han, altså det er klart han, det, at det skjer noe samfunnsomformende med det han gjør, og at han virker som en ganske bestemt fyr som har hatt strategien klar opp i hodet sitt, altså det er ikke helt tilfeldig det som skjer, og at det påvirker livene våre, det, og samfunnet, det er vel helt sikkert. Jeg mener i grunnen han er litt oppskrutt, kanskje som nasjonalstrateg. Altså 9 av 10 arbeidsplasser skapes jo en bedrift som finnes fra før. Og den norske gründerdrømmen synes jo ofte å være å utvikle en app, og så selge det selskapet så fort man kan, og så gå videre til neste steg. Og den strategien der, den tror jeg det blir mye nasjonsbygging av. Når man ser på innovasjoner, så er det lett å tenke seg bare de store gjennombrudd. Glødelampen som endret alt, eller iPhone som endret alt. Men innovasjoner er en sum av mange små hendelser, også i det daglige, på den enkelte fabrikk. Og vi har noen strålende eksempler på dette også i Norge. Ulsteinvik og deres fantastiske innovasjoner når det gjelder supplierskip og andre båter. Faktisk en annen, helt annen måte å lage båter på, men hvor det sentrale også for at denne bedriften skal fungere, er hele arbeidsstokken. At de faktisk er med, og at de også ikke er noen som sitter og venter på den store mannen med de store tanker. Det er noe de driver med hver eneste dag på den jobben. Om vi skal gå tilbake til, helt til slutt til det som er det opprinnelige spørsmålet som vi har forsøkt å sette lys på i ettermiddag. De nasjonale strateger, hvor ble de av? Og så gir jeg deg en liten utfordring helt til slutt. 15 sekunder hver, og jeg vet at det går over tiden, men det får vi ta sjansen på. Og da er spørsmålet, hva er det viktigste hva er det aller viktigste som må skje for å legge til rette for at vi kan få nye nasjonale strateger? Mimmer først, og så går vi den veien. Det er at valgene får større betydning enn de har i dag for styringen av samfunnet. Gudmund? Det var veldig kort. Jeg vil si at mange nok har lyst til å gjøre noe annet enn det de driver med nå, og at de har fantasi til å finne på hva det skal være. Og så er det ikke problem med kontroll- og konstitusjonskomiteen i Stortinget. At i nesten alle virksomheter er det en lokal kontroll- og konstitusjonskomite av de som skal passe på at ingen blir støtt. Og det tror jeg er faktisk da et stort problem når det gjelder å drive frem nye ting. At de har altså noen som henger i skjørtene på seg og gjør dette vanskelig, veldig vanskelig. Kristin Klemmen?
Jeg vil avslutte med å si at mange av våre politikere har større format enn vi står og snakker om nå, enn vi tror. Litt av grunnen til at de ikke får vist det frem, er at de får ikke vist det frem. Jeg vil gi et morsomt eksempel. Vi inviterte Civita på våre frokostmøter foran et valg. Tre politikere til hvert sitt møte, Jens Stoltenberg, Siv Jensen og Erna Solberg, og så fikk de en time hver til å fortelle hva de ville med landet, og etterpå var det så spørsmål og svar. Jeg ble ikke så overrasket, for jeg kjenner dem, men det som var gjennomgangstonen av de som var til stede og gikk ut etterpå, yes, så flinke de er! Er de så nyanserte? Er de så kunnskapsrike? Folk fikk nesten sjokk, de som bare hadde sett dem på TV, hørt dem på radio og sett dem i avisen. Så det er også om å gjøre å gi dem arenaer og formater hvor de kan få lov til å blomstre litt og spille seg ut med all den kompetansen og alle de visjonene og ideene de tross alt har. Dag Ingefjell. Jeg tror utdanningsindustrien må brytes opp. Jeg tror det at etter videregående så er det svært mange som heller burde reise rundt i verden, begynne å jobbe, finne ut hva er det som motiverer dem, hva er det de har lyst til å gjøre, hva er det som de oppdager ved seg selv, som de ikke visste hadde, de hadde i seg, og deretter velger et utdanningsløp. For akkurat sånn som det er nå, så er det bare systemet som skal ha flere mennesker gjennom, ikke menneskene som skal bruke et system. Og da, du blir ikke strateg ved å gå gjennom det løpet som svært mange i dag går gjennom. Rune Slagstad, du innledet, du skal få avslutte. Ja, altså Riksrevisjonen er ikke problemet, men det er kontroll i de enkelte institusjoner som skildrer ned i de ulike deler av samfunnslivet. Det er en farsott i dagens system som bryter ned det innovative. Så det gjør at politikerne ikke står frem som politikere. For mange skal politikere. Politikere skal føre, ikke la seg føre. Det er poenget, et hovedpoeng for meg.